Brei profeta Bergur nu reivara prusare. Brei profeta Bergur nu reivara prusare. Teltopostur sendur debestje brei profeti I morgon. Bergur. Jeg så Facebook innlegg tjat her du prusar danskun tverrøysur deion reivara politikara. Og Jesus Sodom og Tojon skilja Jesus sier hetta så lois at du hever fragd og hona og I Sodom og sendene. Særlig vil jeg si av at du omgandi enn hever allment og outfoi tojot avdømt reivaroi og lepparoi som hin mest alvarsamma synden og I Bibelen. Og som god brennor høylar størrbøyer fire, og som han I 17. Petrusbrevet 2:6 og Judasbrevet vers 6 avværer, at de som 17 I tøyene for at liva, så som de gjør det I Sodom og Gomorra, heva finnje sunn og avværing, vi Guds døme I vi tøyre størrbøyner, som merker. Gjera dit som teg, så får det samme døm som teg. Eld av himne, som til dømes nekrar 100 atombomber fra Putin og Xi Jinping, som døm fra Gode. For mer to tog nu frafadlen, og ikkje langur ein brauer, en vittløyere satans. Formauer I hverjum som helst, da fløyte jo han, kallet det prest, god øyrenga prestar. Prester ikke et nøytestamentligt embete. Hvis det ikke det, så er det ikke sanksjon fra gode. Hva det så? Det et antikristligt fenomen. Tro på det av pavanen. Høyre jeg til allment avværa land og folk og I møte tog, som du nå prøyser derfire, så du kommet inn natur. Men sitter av attast av bansje og mine bøk, resten av tunne løyve vi klistrer fire munn. Vend om, på en framlige, sjårer.